Uff, jeg skjønner ikke at jeg driver og sier ja til de her tingene. Jeg skjønner det ikke. Jeg har fått en spesiell 40-årsgave av vennene mine. De har sendt meg på en tur med hurtigruta fra Bergen til Kirkenes. En tur jeg alltid hadde lyst til å ta. Men det som er litt spesielt er at de skal bestemme tingene jeg skal gjøre. Fordi de mener jeg har blitt litt satt og at det har gått av å utfordres litt. Hva var det jeg skulle gjøre? Og det har jeg sikkert. Men jeg har også en mistanke om at guttene elsker å se meg slite. Hvorfor er det da? Foran folk. Og jeg tror ikke det blir noe bedre fremover heller. Jeg hadde foreløpig kommet til Molde med hurtigruta, men så fikk jeg beskjed om å bevege meg innover i landet til en plass som het Eresfjord. Jeg ante ikke hvorfor jeg var her, eller hva som skulle skje. Ah, nei, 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 nei. Ja, Truls har jo en sykkel stående og støvende i kjelleren. Det er jo en dyr sykkel. Ja, så vi tenkte vi skulle prøve da, vet du, å motivere den til å bruke den litt. Så vi har fått tak i en av Norges beste syklister. Han heter Kurt Asle Arvesen. Og blant hans meritter er en etappeseier i Tour de France. Og så er han trener for Sky Team, som er verdens mest kjente sykkelteam. Og han burde jo være et mann til å motivere Truls, vet du. Og mannen trenger jo fortsatt å bevege seg. Truls! Hei. Kurt. Hei, Kurt. Ja vel? Hyggelig å møte deg. Ja. Er du klar for en sykkeltur? Ja, for det er det jeg skal på. Det skal vi. Ja. Men det er jo ganske sånn øde. Hvorfor akkurat her? Nei, jeg vokser jo opp rett over elva her. Ja, ok. Og jeg har trent utrolig mye i området her. Så tenkte vi skulle prøve en av mine treningsbakker opp her. Ja, for det skal gå oppover selvfølgelig. Ja, det må gå oppover. Ok. Er det langt? 7 kilometer. Ja. Jeg skal altså sykle 7 kilometer rett oppover, med en stigning på 10%. Det har jeg aldri engang tenkt på å skulle få til før, og jeg er spent på hvordan kroppen min takler det. Vi kan prøve å sykle halvveis, og så tar vi en stopp der. Oh ja, vi kan, sette oss delmål, sant? Så, det er litt sånn hyggelig, tror jeg. Ja, det blir bra. Da kjører vi. Da drar vi. Synes det her går kjempebra. Der! Yes! Konge! Er det noe som er viktig på vei oppover å tenke på? Det som er viktig er at du ikke går for hardt ut i starten. At du får melkesyre. Ja. Du kjenner ikke noe melkesyre nå. Oi, her kommer det en bratt bakke. Så er det 6 kilometer igjen nå. Jeg har ikke fokusert. Jeg har ikke fokusert på kondisjonen. Nei. Hvor mange har du vært på? Sånn frem og tilbake. Det er veldig fint. Men nå må jeg ha en pause. Du stoppet ikke før, med halvveis? Å, fy faen. Å, fy faen. Å, fy faen. Det er alltid mer på lager, vet du. Det er sånn her glakristent opplegget. Å, fy faen. Jeg hadde ikke engang kommet halvveis til delmålet, og var helt utslitt. Jeg er kjørt. Jeg er kjørt. Jeg har ikke så mye mer å gjøre nå, altså. Å, fy faen! En god, hard sykkeltur, vet du. Det er som motsatt av en fest. Vi har gått etterpå. Ser du det skiltet vår? Ja. Hva betyr det? Det er svingen. Ja. Delmålet var nådd, men i og med at det var mer enn dobbelt så langt igjen til toppen, måtte vi ta en skikkelig pause. Åh, fytte! Kuklert? Du er litt sånn på tur, fyr. Ja, ja, ja. Yes, vi er på tur. Det er litt påske. Ja, ja. Er du sånn som kan spise alt mulig, du? Kan du bare hive i krem fra? Nei, ja. Jeg kan, kanskje det. Jeg vet ikke, jeg har aldri prøvd.
Men du prøvde når du var aktiv. Hva mener du har ikke prøvd? Jeg har ikke prøvd å... Jeg spiser du ikke litt sånne ting? Jo, av og til er jo det, men alt med måte der. Men du prøver å få inn ting med... Alt med måte? Hvorfor skal dere være så irriterende? Så... Nei, det, nei, det... Det er liksom en ting å sykle mye. Dere skal tenke på alt. Ja, men du har ikke tid til å ete så mye, vet du, når du sykler så mye. Det har du når du ikke sykler så mye. Ja. Men Truls, nå tror jeg det er på tide at vi tek fattet. Vi har jo halve bakken alt. Ja, men det var jo det her som var hyggelig. Ja, det var hyggelig, men det, altså, det var jo hyggelig for at vi syklet opp hit. Tenk hvor hyggelig vi kjøpte halv på toppen, da. Mm. Er du klar? Ja, det er bra. Det som er litt tøyt er at det er ikke så lenge. Her er det veldig bratt. Ja. Men det vises ikke på TV. Nei, det er sant. Så det er brattere enn det ser ut som, folkens. Ja. Hva skal dere vet? Er det langt igjen? Nei, et par kilometer. Par kilometer. Men du snakket nok om at det var lurt å ligge på hjul. Ja. Det er jo hovedsakelig med vindmotstand som er grunn. Ja, det er det. Det ligger jo så tett som mulig, sant? Ja. Det ligger rett bak, sant? Truls? Ligger rett bak. Oi! Vi begynte å nærme oss toppen, men på dette tidspunktet hadde jeg bare lyst til å bryte og legge meg ned i grøfta. Altså, nå kan du prøve å øke litt, sant? Øke litt? Er du syk? Ja, du sa, jeg sa jo til at du ikke skulle ta ut alt i starten. Hæ? Du vet at hodet er delt inn i tre hoveddeler. Ok. Så det er en menneskelig del. Så det er en computerdel. Og så det er en apekatt. Ok. Altså, den apekatten, den slår inn hele tiden. Apekatten er ute til å ta snarveier. Ja. Gjør det enkle løsningen. Kjenner jeg til. Og så når du sitter hjemme etter jobb, og så tenker du at nå skulle jeg gått en tur. Tenker menneskelig delen. Og så apekatten, ja. Han tenker han skal, men nei. Det er et eller annet gøy på TV-en, sant? Hvordan er det nå? Nei. Det er en apekatt som sier jeg skal slutte. Å, jeg har det vondt i beina. Føler meg kvelt. Merker det at du er en hyggelig fyr, men jeg begynner å bli mer og mer forbannet på deg. Å, ryggen. Åh. Rett rundt her nå. Er det toppen? Ja, ja. Å, fy faen. Herlig. Åh. Åh. Og så synes du Truls klarte seg ganske bra. Altså, det er 500 høydemeter, 7 kilometer med stigning hele veien. Eller Truls, hva synes du det går selv? Det tok skikkelig på å komme seg helt opp, men det var en herlig følelse å stå på toppen og ha klart å gjennomføre turen. Jeg vet ikke helt hva guttene ville oppnå det her, men det var vel for å en, se meg skikkelig slite, for det vet jeg de elsker. Og to, klær meg nok en sånn trang drakt. Så det er... Bak det her så er det jo kanskje et håp om å få meg i trening, men også en haug med ondskap. Jeg fikk beskjed av guttene om å komme inn til Molde for å ta hurtigruta videre til Kristiansund. Hurtigruta går fra Molde klokka 22:30, og ankommer Kristiansund klokka 01:30 på natta. Utrolig vakkert.
Nei, jeg klarer bare ikke å få sove. Det var nydelig, altså. Ja. Takk, takk skal du ha, men sov godt da, Truls. Ja, jeg må få meg litt, så. Det forstår jeg godt. Etter noen timers søvn på et hotell i Kristiansund fikk jeg et nytt oppdrag fra gutta. Jeg skulle kjøre 20 minutter sørover til en plass som heter Feskberga. Der skulle jeg møte noen som skulle vise meg hvordan man lager klippfisk. Han tror du er veldig glad i mat, og en av de tingene som han liker veldig godt, det er bacalao. Ja, ja, vi har hatt sånn bacalao-lag på Skarven i Tromsø mange ganger. Og nå er det jo i Kristiansund, i klippfiskens hjemby. Og da må han jo sjekke ut hvordan man har laget klippfisk opp gjennom tidene. Altså, jeg elsker jo klippfisk. Jeg elsker bacalao. Så nå gleder jeg meg bare til å få lære hvordan man lager det. Og ikke minst nyte nydelig mat. Hei, hei! Hei! Så hyggelig, hei! Truls! Emil! Hei, Emil! Velkommen på Feskberga! Takk for det! Så fantastisk du var her, da! Han Emil har drevet med klippfisk her på Averøy siden han var liten gutt. For ca. 100 år siden var klippfisk den viktigste næringen i Kristiansund, og var med på å gjøre byen velstående. Denne plassen som heter Feskberga tar i dag imot turister om sommeren. Og det er sønnen Hallgeir og kona Grete som holder drifta i gang. Så du skal altså lære meg å lage klippfisk på gamle måten? Ja, det skal jeg gjøre, ja. Hvor vi skal gjøre det, da? Hvor vi begynner? Det viser seg at han Emil har satt hele familien i sving for å vise hvordan det så ut da man produserte klippfisk i gamle dager. Åja, her kommer han inn med fisk. Ja, der kommer han med fisk. Ja. Du har fått arga litt og stelt i stand, så vi skal få se hvordan det skjedde i gamle dager. Ja, akkurat det som er så viktig. Jeg kan ikke hoppe. Jeg må bare ta det etter for grunnen, vet du. Ja. Ja, det er sant. Det er viktig, det. Ja, hvordan skjedde det her da, Emil? Ja, det skjedde sånn at de store seilskutene, jakting, som vi kan lage, kom med fisk fra Finnmarsken og fra Lofoten. De ankret ut på der. Og så ble den haft disse små båtene der. Og så levert inn. Rodd på landet her. Ja. Nei, nå må du... Å, ha det. Han rodde seg fast. Ha på vaddelandet, nå roer han å gå ut og hjelpe nå. Det er ikke alltid slik lett å forstå den dialekten når det går fort. Nei, det er kanskje ikke det. Den her, må gå et mer til den gang. Nå kommer han, full fes. Ja. Og så har du plassert sønnen der nede til å vaske. Ja. Ja. De som vasket fisk, det var flere damer her som var veldig rappe å vaske fisk. De vasket 1200 fisk hver dag. Oh, ja. Og de hadde 1 kron for hver 100 fisk de vasket. Altså 12 kroner, med andre ord? Ja, de kjente 12 kroner hver dag da, hvis de vasket 1200 fisk. Ja, for de begynte her når de var 7 år. Det var grensen. Ja. Men, jeg fikk noe til nød når jeg var knapt 6 år. Hold an litt, Rønn. Steiner, du må hive ut fisken som får bløtten, vet du. Han er for hard av fisken der. Du må hive den ut. Bløtten? Bløtten. De kommer ikke til å få fri for at de må vaske opp all fisken. Du er streng. Og så flir han. Han Roald er den andre sønnen til han Emil, og han har blitt satt til å vaske fisken. Ja. Er det godkjent? Ja, det er litt dårlig vasket her. Roald, han far din, han kjører dere hardt. Ja, han, det har han også gjort. Ja, han har det, ja. Ja, det har ikke vært noe ville hjem. Nei, ok. Men her sto det hovedsakelig damer, var det ikke det du sa? Ja, helst det. Ja. De hadde varme, vet du, sola, og da... Det var naturlig at de lettet litt på drakta. Ja, litt liksom. Mer lettkledd. Ja! Og da spratt det ut noen pupper her, vet du. Det var et problem? Ja, det var et problem. De lå jo slung av lavt brøst over den kjellen der, så har vi fått sett det. De lå jo slung, da, vet du, liksom der, ikke sant? Ja. Kameraden som fortalte det, at første jobben hans på Bergåsand, det var å fare rundt og trappe inn seg puttene. Og sju på plass? Ja! Ja. Det var det. Det var en kjempejobb. Så ja, flott. Så
Det vi ser her, det er på en måte barnearbeid. Ja. Oppe på Svaberget er han Hallgeir i gang med å salte fisken. Det er tungt. Og nå skal denne fisken her ligge i en uke, minst. Og så skal vi... Og da er det viktig å salte den mye, ser jeg. Ja, salte den. Og presse litt den vattnet til nå. Så kan jeg lære å kose i en uke minst. Og da ligger du rett og slett her ute i en uke? Ja. Og så har den ut på samme måte som det. Det er neste prosess. Ja. Etter en uke så legges det sånn. Riktig. Og da skal den ut og inn cirka en 20-25 ganger. Hver kveld som den samles inn. Det er en hel prosess. En veldig prosess. Arbeidskrevende. Så var vi kommet til et høydepunkt for meg, nemlig å lage bacalao. Du må hjelpe til å jobbe også. Ja, jeg vet det, ja. Ja, du blir ikke noe mat uten. Nei, men jeg setter meg i arbeid. Ja. Og Gretes oppskrift på bacalao har hun lært av mora si. Hun starter med knust spansk pepper som blandes med olje, og så løk. Den må dekke godt. Ja. Og så kommer fisk, ja. Fisk. Og potet, hva du sa? Ja, legger du det lagvis oppå der igjen. Ja. Paprika. Paprika. Knuste tomater. Knuste tomater. Tomatpuré. Tomatpuré. Hvitløk. Hvitløk, ja. Meire smør. En etasje med smør. Ja. Det har ikke jeg gjort før med mat. De her nydelige ingrediensene legges lag på lag helt til gryta er full. Å, det var bra beregning. Ja. Vester du at det ble sånn? Ja. La vi bare stå i en 2,5 timer. Åh. Og da blir det bacalao. Mm. Det er ikke aldri gjort noen, ja. Skål! Det var noen utrolig hyggelige folk å spise bacalao med. Og på toppen av det hele fikk jeg en gave med meg på veien videre. Jeg synes du skal ta med denne kleppvesken her vi er, og så, så får du imponere vennene dine når du kommer tilbake igjen. Åh, vær så god. Herre, tusen hjertelig takk. Oi, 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 har du sett? Jeg håper det, ja, ja. Håper det, ja, ja. Neste morgen, tilbake i Kristiansund, fikk jeg en ny melding fra gutta. Truls, du tror jo på en gud, selv om du ikke har definert deg som kristen. Så derfor så har vi lyst til at du skal forsøke deg som prest under en gudstjeneste. For å se om det vekker noe i deg. Ja, og dessuten så tror jo vi det er veldig gøy å se deg i prestekjole. Ja, det er det. Men hallo, det er alvorlig det her, altså. Du må prøve så godt du kan. Men nå skal vi også til Lensvik kirke. Som ligger like utenfor Trondheim. Gudstjenesten der, den starter klokka 7. Så det er vel egentlig bare å komme seg av gårde, det er Truls. Lykke til! Lykke til! Lykke til. Åh. Prest i en gudstjeneste, det var noe grei. Det kan ikke være det. Herregud. Ja, der sa jeg det. Herregud. Gudstjenesten skulle holde samme kveld, og for å rekke det kunne jeg ikke vente på hurtigruta, men måtte sette meg i bil med en gang og kjøre til Lensvik kirke, som ligger i Agdenes kommune. Det var en lang tur, så jeg fikk god tid til å grue meg til dette oppdraget. Det er jo galskap. Jeg må jo gjøre det ordentlig, ja. Jeg må jo gjøre det litt verdig. Det er jo det de forventer seg, de som går i gudstjeneste. For meg har det etter hvert blitt mindre skummelt å stå foran en forsamling, så lenge jeg kan tulle. Men å stå og skulle si noe som er viktig og seriøst, det er jeg virkelig ikke vant til. Se ned på gaten der. Hei, hei. Hei. Truls. Lars Birger. Hei, Lars Birger. Hjertelig velkommen hit. Takk for det. Han Lars Birger Odland er prest i Lensvik kirke. Og Lensvik er et lite tettsted ved Trondheimsfjorden i Agdenes kommune, som har 1719 innbyggere. Her har han Lars Birger vært prest i 12 år. Så her er kirka di, ja? Ja, dette er Lensvik kirke. 150 år gammel. Og du skal virkelig la meg prøve meg som prest her? Ja, det prøver vi. Ja. Du er en modig mann. Ja, du mener det. Uff, ja. Jeg blir jo spent når du sier det sånn. Men ja, sammen skal vi klare det. Ja. Vær så god, stig på. Takk, takk. Altså, tør du virkelig å slippe meg til her? På,
Ja, altså, jeg må jo innrømme at jeg er nervøs. Altså, når man går inn i et sånt i kirke og det rommet, så altså, det er noe sånn, man får respekt da. Ja, det skal vi ha. Ja. Det er et hellig rom, som betyr veldig mye for folk. Ja. Og her kommer de med livet sine, enten det er glede eller sorg. Ja. Så vi har veldig respekt for dette her rommet, det er Guds hus, og sånn ter vi oss også når vi er her. Du skal få på deg en kappe, okay. En messekjorte. Ja, vel. Så kanskje vi skal prøve den. Ja. Da ble du nesten prest. Da skal vi ta en stemmeprøve. For liksom vi må bli kjent med rommet og lyden. Og... Ja. Den må leveres med litt power, litt trøkk. Ja, og så sakte, tydelig. Når du La oss prise Herren, vår Gud. Gud er vår far. Ja. Og så, ikke overdriv, vær Truls, vær naturlig. Ok. Men jeg må bare si, altså, vanligvis blir ikke jeg så nervøs. Men når jeg plutselig skal være litt sånn seriøs, så kan jeg bli litt nervøs. Når jeg ikke får dekt meg bak tullet. Du må være deg selv. Men nå er vi her, og nå leder vi en gudstjeneste. Og så skal du holde en preken. Den, så den må jeg skrive? Ja, og det er en utfordring. Men når du har valgt å være med og lage en gudstjeneste, så må du gå inn i den. Vi tror det kan være fint å fortrylles og reflektere rundt sin egen tro. Ja, og egentlig er jo dette et tema som vi kompisene snakker alt for lite om. Så kanskje det kan være en inspirasjon. Prekenen skal ta utgangspunkt i dagens tekst fra Bibelen, og det er presten selv, altså i dette tilfellet meg, som skriver den. Jeg hadde bare noen timer på meg til å skrive teksten, og det skulle jeg gjøre med rimelig høy puls, for jeg gruer meg plutselig veldig til denne gudstjenesten. Altså, jeg har jo fått mange utfordringer nå på denne turen, men dette tror jeg er den største. Altså. Det er ikke bare, må jeg si. Jeg må jo gjøre dette ordentlig. Og når jeg må gjøre det litt ordentlig, så blir jeg nervøs, må jeg innrømme. Jeg vet ikke helt hvordan det går. Det er masse folk. Men hvordan er det å få en pris for å ha den rareste latteren i Trøndelag? Der har vi da Truls Svendsen. Kom igjen, Truls. Det er ikke noe å hvile igjen. Du er på prøvespill. Jævlig mas på han der. Perri. Slutt å filme, Truls! Opp med det! Kom igjen, da! Truls! Åh. Sen er ekstra puls. Jeg hadde jo håpet at det ikke skulle komme så mye folk. Men det gjorde det. Åh, tyst. Syng for Herren, pris hans navn, forkynn fra dag til dag hans frelse. Første del av gudstjenesten gikk bra, men likevel var prekenen det eneste jeg klarte å tenke på. Jeg tror det Truls kommer til å slite mest med, det er jo å holde den prekenen. Jo, han er jo vant til å stå foran i forsamling, men det er ikke så ofte han skal være seriøs og snakke om noe som er viktig for ham. Å gjøre mot andre det du vil at de skal gjøre mot deg, det handler om neste kjærlighet. Å bry seg om andre. Ha tid til andre og være sammen i nuet. Ønsker du vennskap, så må du gi vennskap. Ønsker du fred, så må du bringe fred. Åpner du opp og strekker ut en hånd,
så vil du også få en hand. Man har jo gjerne et ønske om å bli bedre ting og bevege seg fremover hele tiden. Men man bør passe på at det ikke går på bekostning av dem du er glad i og som er glad i deg. Mitt inntrykk er at de aller fleste er på leit bestandig i jakta etter et bedre liv. Når du er singel, så vil du ha kjæreste. Når man er sammen med noen, så vil man ha mer frihet. Det holder ikke av jobb enn jobb man trives i. Man er hele tiden på søken etter noe bedre. Før så jobbet jeg i flyselskapet Bråtens, og jeg hadde en alminnelig god lønn som jeg var fornøyd med, og en jobb jeg trivdes godt i. Etter hvert så har jeg fått andre oppgaver, og lønnen min, den har blitt bedre de siste årene. Men en ting vet jeg, jeg hadde det akkurat like bra før. For noen år siden så opplevde jeg også at jobben min tok en ny og spennende retning, og som førte meg dit jeg i dag, en jobb som jeg rett og slett elsker. Men så spennende var det at jeg glemte dem rundt meg, og jeg mistet min store kjærlighet. En person som støttet meg i alt jeg gjorde. For oppi det hele så glemte jeg to ting. Det ene var å fortelle hvor glad jeg var jo, og ikke minst gi jo det alle mennesker trenger, nemlig å bli sett. Hun så meg, men jeg glemte å se henne. Så mitt budskap er, det er lov å ha ambisjoner, det er lov å jakte på en bedre jobb, det er lov å jakte på en hytte, og det er lov å ønske seg et større hus. Men slapp av, folkens. Se rundt dere, hva dere har, og ikke minst hvem du har, og sett pris på det. For hverken jobb, båt, hytte eller penger kan, når alt kommer til alt, måle seg med kjærligheten til dem du har rundt deg. Når jeg leste i starten i sted, så nevnte jeg innom den gyllene regel, og den vil jeg at alle skal tenke på og ha med seg. Alt dere vil at andre skal gjøre med dere, det skal også dere gjøre mot dem. Når vi er i en gudstjeneste, så stiger vi inn i noe som er større enn oss selv. Håper du opplevde det? Ja, det er ikke ofte det skjer. Jeg synes det var bra. Overraskende bra. Preken hans var jo veldig aktuell, for det handler jo om medmenneskelighet. Han klarte det veldig bra. Det var litt overraskende bra, faktisk. Nei, for han kjenner seg han i det, det han sier. Preken til Truls, jeg synes den var bra, for den hadde ikke så mye sånn bibelsk og sånn i, så det var litt mer sånn alminnelig, og det liksom, det gikk han til å forstå seg på, skulle jeg si. Så jeg synes det var kjempebra. Nå har jeg prøvd det også. Jeg må jo bare spørre, var det greit, eller? Ja. Det var det? Du var deg selv. Du var humoristen, Truls. Samtidig så gikk du inn i den der seriøse rollen som gudstjenesteleder. Og da var du deg selv. Ja. Snakker vi bestått? Ja. Det må jeg si. Da må jeg bare si tusen takk for fantastisk opplæring. Og det var mye av følelsesregistret mitt som ble satt i gang av denne utfordringen, men det var gøy. Det var godt å høre. Hjertelig takk. Holdt den lenge. Jeg hadde fått beskjed om å holde meg i Trondheimsområdet inntil videre, og jeg skjønte at noe var på gang. Men neste dag hadde jeg fått litt tid for meg selv. Og da vil jeg sjekke ut et tips jeg hadde fått om en som hadde blitt kåret til å ha Trøndelags rareste latter. Hei, Marius. Truls Svensen som ringer.
Hei, du. Du, jeg bare lurte på det. Du som holder på bort på Storsand camping. Stemmer. Er det mulig å komme bort om og bare hilse på hos dere? Ja, klar, kom igjen. Ja? Ja, men strålende. Da kommer jeg bort. Takk, vi ses. Hei, hei, hei. Er det sånn at jeg har googlet Marius? Jeg vet hvordan han ser ut. Men det jeg skal gjøre, jeg skal gå bort og fortelle en kjempedårlig vits til feil person. Skal jeg se om rett og slett det enkle trikset gjør at han flirer. Kanskje jeg får høre det med en gang. Hallais. Hallo, hallo. Har du hørt om de eplene som skulle inn i kjøleskapet? De kom ikke inn, vet du hvorfor? Nei. Stod en eplenektar i døra. Hyggelig, Truls. Marius. Okay. Det var deilig å høre latteren din. Hei, alle sammen. Hei. Hvem er det du har med deg her? Det er familie og gamle kollegaer. Ja. Venner. Men hvordan er det å få en pris for å ha den rareste latteren i Trøndelag? Nei, hva skal jeg si til det da? Tenker du, synes du det er ubehagelig? Nei, jeg fikk jo mye tilbakemeldinger på det da. Ja. Så... Skryt? Ja, egentlig stort sett. Ja. Det gikk jo på radioen, og det var en som måtte kjøre inn i busslommet og flir da. Når han hørte at jeg kom på radioen. Den latteren som han hadde, å være en del av vennegjengen og ha den med, har det vært bra? Pinlig? Nei. Egentlig ikke. Bare stor glede. Ja. Ganske befriende, egentlig. Det er lett å bli kjent med ham, for å si det sånn. Ja, okay. Det er godt kontakt. Ja, og hvis du mestet ham, for eksempel, på byen, så finn du av bort. Ja, men jeg gjorde det forrige gang, og da gikk vi etter latteren. Ja. Og du er, den er ekte og ærlig. Du drar ikke på. Nei, det er bare sånn. Ja. Spør mor mi. Det er jo akkurat samme latter. Det er jo fantastisk. Men kanskje de får mamma bort der også? Dere har ikke vurdert å... Altså, kan jeg få lov å komme og bo her i uka med dere? Å, ja, det er hjertelig velkommen. Du kan få bo på hytta nede på her, så kan du komme opp på hytta. Jeg vil bo la med deg. Ja, ja. Det får du senere. Neste dag kom meldingen fra guttene som hadde ventet på. Hei Truls, du skal ikke videre med hurtigruta i dag heller. Vi har en ting vi vil du skal gjøre først. Du har jo sagt at du er veldig god til å spille løkkefotball. Ja, det gjør det. Men du er veldig fotballinteressert, det er du. Ja, men spesielt når laget ditt spiller dårlig og du blir engasjert og du ser dem tape, så tror du alltid at du klarer å gjøre det bedre. Så derfor tenkte vi at i og med at du er i Trondheim, så skal du få bryne deg på et av Norges beste klubblag, nemlig Rosenborg. Spille med Rosenborg? Ja, det kan jeg godt gjøre. Det er jo egentlig litt artig, men jeg har ikke gått rundt og sagt at jeg er god. Å bli invitert på prøvespill for Rosenborg føltes litt rart i og med at jeg er Tromsø-fan. Men jeg følte meg uansett ikke brennsikker på å havne i førsteelveren denne dagen. Ja, god dag, Truls. Hyggelig. Velkommen til Rosenborg. Kom inn, så får vi spise frokost sammen med guttene. Dere begynner med mat, ja. Ja, selvfølgelig. Det passer bra. Det passer bra, ja. Kom inn. Hei.
Hei, gutta. Det vi snakket om i går, prøvespiller på trening. Truls Svensen, som har vist seg. Han sier at den er god. Så får vi la han få en sjanse i dag. Så ta vel imot det. Hei, hei. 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 Hyggelig. Truls. Hei. Truls. Hei. Truls. Gratulerer med gårdagen. Dere slo Tromsø. Det var bra. Var du fornøyd med målet? Ja, jeg har tatt mat, kanskje. Det er det fint. Det var ikke så lett å finne ting som jeg er vant til å spise ved frokostbuffeten. Og da jeg for eksempel ba om majones, ble det litt merkelig stemning. Ja. Åja, det er ikke... Det er egentlig ikke lov. Et kosthold, er de veldig opptatt av det her i forhold til at dere får gi dere rett ting? Ja, du, det er bare at jeg har fått majones nå gjør deg litt nervøs. Ja, jeg gjør det. Men tror du at det er jeg som har... Så... Takk for majonesen, Tarek. Det viste seg at Rosenborg har en kostholdsekspert som legger opp kosthold for hver av spillere. Jeg hadde en periode da jeg var yngre, hvor jeg bare sånn spiste hva jeg hadde lyst til. Og så fikk jeg sånn en diætist. Og da mærker jeg stor forskel på kampene. Man har mer energi. Og, ja. Ja, også efter kampene. Hvordan du restituerer. Akkurat. Det blir fortere bedre hvis du har rett kosthold. Ja. Ja. Truls, ja. Det har vært ordnet litt klær til deg. Angående størrelse og sånn, så hadde vi jo en liten utfordring. Så vi var på shoppen og fikk ordnet litt. Du måtte på supportershoppen? Ja, jeg måtte det. Jeg måtte det altså. Så, men, du trenger ikke være ufin, vet du. Nei. Det er noe sånt. Sett deg la med Nicky. Ok, gutta. Da hører vi bare etter i et par sekunder. Der har vi da Truls Svensen, som vi har bedt inn på prøvespill. Så vi tar veldig imot den. Bare sånn, når du er her nå på prøvespill, så sier vi jo alltid til dem som er på prøvespill at bare ro ned, slapp av, senk skuldrene, vis oss hva du kan. Det er litt spennende det her. Men jeg skal gi alt. Jogge opp først. Jogging. Jogging først? Jogging først for å bli litt varm. Jeg forklarer enkelt. Ja. Tre spillere inn, to baller. Så det er fire spillere på utsiden, du skal dit. Du skal dit. Bra, Truls. Slå hardt i banen, Truls. Så det er tre touch. En, to, tre. OK. Ja, glimrende, Truls. Vending og herlig. Det er en artig øvelse. Jeg får litt puls her. Også. Ja. Å, fy faen. Det ser så lett ut. Det er svintått. Vi har holdt på i 12 minutter. Har igjen. 45. Kom igjen, Truls. Det er ikke noe å hvile igjen. Nei, du er på prøvespill. Da får du bruke tida. Kom igjen. Sorry. Gi det rundt. Jævlig mås på den der Perry. Øke tempo litt. Øke tempoet. Øke tempo. Åh. Det er ordentlig i gang nå. Ok, gutta. Da spiller vi. Kan jeg få velge lag? Trenger egentlig å skaffe meg litt sånn fordeler. Velge lag? Ja, nei, altså, jeg bare enkelte trives. Det er en trygghet for meg. Ja, ok, da greit det. Du får den muligheten. Men nå må du vise mer, sant? For at i starten her nå på oppvarmingen, så har det vært... Ja, det har vært bra, da. Nei, det har ikke vært bra. Det har ikke vært noe feil på oss. Ja, det har vært... Du har vært litt sent. Men skal ikke en trener å bygge? Jo, men vi tester her nå, hvor du går før. Så nå
Det her blir eksamen for det nå. Skjønner. Ja, vel, da gjør vi som i gymmen. Velg et lag. Kom igjen, velg det noen du skal. Ja, ok, da får jeg begynne med. Anne, kom an. Ja, nei, da tar jeg jo Tore. Som er... Så har jeg Mix. Da har vi Hårek. Tobias. Tarek. Meg. Ok, nå er det match, og egentlig er det veldig sånn vinn-vinn, for jeg er jo Tromsø-fan. Jeg mener, vinner vi, så slår vi Rosenborg. Og hvis vi taper, så spiller jeg jo for Rosenborg, så taper Rosenborg. Det er veldig... En bevegelse, da! Der, ja! Herlig! Slutt å filme, da, Truls! Opp med det! Gå gjennom! Nei! Må jobbe tilbake da, Truls. Kom igjen da. Du står jo og kikker på hele tiden nå. Du er medgangsspiller. Jeg har ikke pust. Biter du opp tennene, eller er det taktskiftet, Truls? Min mann. Din mann, Truls. Start! Yes! Her, nå puster du gjennom revva igjen, Truls. Kom opp, opp igjen, kom an. Start, Truls. Start! Gå! Gå! Ja, ikke på løp i sted. Opp! Neste! Kom igjen! Kom igjen, da! Liten pause. Du må være på hele tiden, sant? Du drikker jo mer enn du springer. Du har drukket opp alle de her flaskene her til oss. Vi har jo ikke en flaske igjen. Han Perry kjørte meg skikkelig hardt. Vi er i gang! Men etter hvert ga det meg faktisk litt mer energi. Neste barn, så kan du vinne den igjen! Kom an, Truls! Ja da! Press! Der ja! Bra! Bra! Ja da! Ja, det er strålende skjult passning! Herlig, Truls! Bra runding, det liker vi runding! Ja da! Det viser du muskler! Jeg ser at du har spilt fotball før, selv om det er lenge siden. Du ser at det ligger et eller annet langt inni kroppen din. Det er ingen som er spillet. Men likevel ikke noe dere har brukt. Nei, men jeg tenker, Truls, at nå har du gjennomført en prøvetrening. Og når vi skal signere spillere, så skal de gjennom en dag med testing. Og det er ganske tøffe tester. Og da tror jeg kanskje det er fare for liv og helse, faktisk. Så... Jeg hørte at du var imponert. Ja, i perioder var jeg imponert. Du er en spiller med høyt maksnivå, og det fikk du jo vise på den siste avslutningen. Det er jo verdensklasse. Og så må jeg være ærlig med deg. Du svinger litt i prestasjonene. Fysisk, Truls, der må du gjøre en jobb. Ja, så det du egentlig sier, det er at det blir ikke noe... Jeg kom ikke gjennom. Du må hjem og trene. Du, det var veldig artig. Lige både. Stå på. Takk. Vi ses. Lykke til videre. Takk for det. Ha det bra. Bra. Dette var en utrolig artig utfordring, så jeg må bare takke dere gutta for at dere fikk i stand her. Spille med noen av Norges beste fotballspillere var rett og slett en opplevelse, fotballinteressert som jeg. Og så skal jeg tenke meg litt om, når jeg sitter hjemme i sofaen og klager og sier at jeg kunne ha gjort det bedre selv. Ja. Eller egentlig ikke, det kommer jeg ikke til å slutte med, for det er det vi fotballsupportere har lov til å gjøre. Klage på proffene. Turen gikk videre, og nå skulle jeg starte på en etappe jeg gledet meg veldig til. Nord-Norge. Å, herregud. Å, Jesus, så det var høyt. Guten Abend. Das wir Fulda. Ein Stück offert. Uff. Jeg skjønner ikke at jeg driver å si ja til de her tingene. Jeg skjønner det ikke. Jeg har fått en spesiell 40-årsgave av vennene mine. De har sendt meg på en tur med hurtigruta fra Bergen til Kirkenes. En tur jeg alltid hadde lyst til å ta. Men det som er litt spesielt er at de skal bestemme tingene jeg skal gjøre. Fordi de mener jeg har blitt litt satt og at det har gått av å utfordres litt. Hva var det jeg skulle gjøre? Og det har jeg sikkert. Men jeg har også en mistanke om at guttene elsker å se meg slite. Hvorfor er det da? Foran folk.
Og jeg tror ikke det blir noe bedre fremover heller. Jeg hadde foreløpig kommet til Molde med hurtigruta, men så fikk jeg beskjed om å bevege meg innover i landet til en plass som het Eresfjord. Jeg ante ikke hvorfor jeg var her, eller hva som skulle skje. Ah, nei, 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 nei. Ja, Truls har jo en sykkel stående og støvende i kjelleren. Det er jo en dyr sykkel. Ja, så vi tenkte vi skulle prøve å motivere den til å bruke den litt. Så vi har fått tak i en av Norges beste syklister. Han heter Kurt Asle Arvesen. Og blant hans meritter er en etappeseier i Tour de France. Og så er han trener for Sky Team, som er verdens mest kjente sykkelteam. Og han burde jo være et mann til å motivere Truls, vil jeg si. Og mannen trenger jo fortsatt å bevege seg. Truls! Hei. Kurt. Hei, Kurt. Ja vel? Hyggelig å møte deg. Ja. Er du klar for en sykkeltur? Ja, for det er det jeg skal på. Det skal vi. Ja. Men det er jo ganske sånn øde. Hvorfor akkurat her? Nei, jeg vokser jo opp rett over elva her. Ja, ok. Og jeg har trent utrolig mye i området her. Så tenkte vi skulle prøve en av mine treningsbakker opp her. Ja, for det skal gå oppover selvfølgelig. Ja, det må gå oppover. Ok. Er det langt? 7 kilometer. Ja. Jeg skal altså sykle 7 kilometer rett oppover, med en stigning på 10%. Det har jeg aldri engang tenkt på å skulle få til før, og jeg er spent på hvordan kroppen min takler det. Vi kan prøve å sykle halvveis, og så tar vi en stopp der. Oh ja, så vi kan, sette oss delmål, sant? Så, det er litt sånn hyggelig, tror jeg. Ja, det blir bra. Da kjører vi. Da drar vi. Synes det her går kjempebra. Der! Yes! Konge! Er det noe som er viktig på vei oppover å tenke på? Det som er viktig er at du ikke går for hardt ut i starten. At du får melkesyre. Ja. Du kjenner ikke noe melkesyre nå. Oi, her kommer det en bratt bakke. Ikke mer enn 6 kilometer igjen nå. Jeg har ikke fokusert. Jeg har ikke fokusert på kondisjonen. Nei. Hvor mange har du vært på? Sånn frem og tilbake. Det er veldig fint. Men nå må jeg ha en pause. Du stoppet ikke før med halvveis. Å, fy faen. Det er alltid mer på lager, vet du. Det er sånn her glakristent opplegg. Å, fy faen. Jeg hadde ikke engang kommet halvveis til delmålet, og var helt utslitt. Jeg er kjørt. Jeg har ikke så mye mer å gjøre nå, altså. Å, fy faen! En god, hard sykkeltur, vet du. Det er som motsatt av en fest. Vi har gått etterpå. Ser du det skiltet vår? Ja. Hva betyr det? Det er svingen. Ja. Delmålet var nådd, men i og med at det var mer enn dobbelt så langt igjen til toppen, måtte vi ta en skikkelig pause. Fytt. Kuklert. Du er litt sånn på tur, Fyr. Ja. Yes, vi er på tur. Det er litt påske. Ja. Er du sånn som kan spise alt mulig, du? Kan du bare hive i krem fra? Nei, ja. Jeg kan, kanskje det. Jeg vet ikke, jeg har aldri prøvd. Men du prøvde når du var aktiv. Kan du mene du har ikke prøvd? Jeg har ikke prøvd å... Jeg spiser du ikke litt sånne ting? Jo, av og til er det, men alt med måte der. Men du prøver å få inn ting med... Alt med måte? Hvorfor skal dere være så irriterende? Nei, det er liksom en ting å sykle med. Dere skal tenke på alt. Ja, men du har ikke tid til å ete så mye, vet du, når du sykler så mye. Det har du når du ikke sykler så mye. Ja. Men Truls, nå tror jeg det er på tide at vi tek fattet. Vi har jo halve bakken alt. Ja, men det var jo det her som var hyggelig. Ja, det var hyggelig, men det var hyggelig for at vi syklet opp hit.
Tenk hvor hyggelig med å kjøpe havet på toppen, da. Mm. Er du klar? Ja, det er bra. Det som er litt tøyt, er at her er det veldig bratt. Ja. Men det vises ikke på TV. Nei, det er sant. Så det er brattere enn det ser ut som, folkens. Hva så dere vet. Er det langt igjen? Nei, et par kilometer. Par kilometer. Men du snakket om at det var lurt å ligge på hjul. Ja. Det er jo hovedsakelig med vindmotstand som er grunn. Ja, det er det. Det ligger jo så tett som mulig, sant? Ja. Det ligger rett bak, sant? Truls? Ligger rett bak. Oi! Vi begynte å nærme oss toppen, men på dette tidspunktet hadde jeg bare lyst til å bryte og legge meg ned i grøfta. Altså, nå kan du prøve å øke litt, sant? Øke litt? Er du syk? Ja, du sa, jeg sa jo til at du ikke skulle ta ut alt i starten. Hæ? Ah. Du vet at hodet er delt inn i tre hoveddeler. Ok. Så det er en menneskelig del, så er det en computerdel, og så er det en apekatt. Litt dårlig vaske her. Roald, han far din, han kjører dere hardt. Ja, han, det har han også gjort. Ja, han har det, ja. Ja, det har ikke vært noe hvile igjen. Nei, ok. Men her stod det hovedsakelig damer, var det ikke det du ja, sa? Ja, det var helst det. Ja. De hadde varme, vet du, sola. Og da var det naturlig at de lettet litt på drakta. Ja, du, litt mer lettkledd. Ja! Og da spratt det ut noen pupper her, vet du. Det var et problem. Ja, det var et problem. De lå og slung av lavt brøst. Den kjellen der, så har vi fått sett det. De lå og slung, da, vet du, liksom det, ikke sant? Ja. Kameraden som fortalte at første jobben hans på Bergåsand, det var å fare rundt og trappe inn sånn puttene. Og sju på plass? Ja! Ja. Det var det. Det var det. Det var en kjempejobb. Så ja, flott. Det vi ser her, det er på en måte barnearbeid. Ja. Oppe på Svaberget er han Hallgeir i gang med å salte fisken. Det er tungt. Og nå skal denne fisken her ligge i en uke, minst. Og så skal vi... Og da er det viktig å salte den mye, ser jeg. Ja, salte den. Og presse litt vatten til nå. Så kan jeg lære å kose seg. I en uke minst. Og da ligger du rett og slett her ute i en uke? Ja. Og så har den ut på samme måte som det. Det er neste prosess. Ja. Etter en uke så legges det sånn. Riktig. Og da skal den ut og inn cirka en 20-25 ganger. Hver kveld så må den samles inn. Det er en her prosess. En veldig prosess. Arbeidskrevende. Så var vi kommet til et høydepunkt for meg. Nemlig å lage bacalao. Du må hjelpe til å jobbe, altså. Ja, her nede ser jeg. Ja, du blir ikke noe mat uten. Nei, men jeg setter meg i arbeid. Ja. Og Gretes oppskrift på bacalao har hun lært av mora si. Hun starter med knust spansk pepper som blandes med olje. Og så løk. Den må dekke godt. Ja. Og så kommer fisk, ja. Fisk. Og potet, hva du sa? Ja, legger du det lagvis oppå der igjen. Ja. Paprika. Paprika. Knuste tomater. Tomatpuré. Hvitløk. Hvitløk, ja. Meiresmør. En etasje med smør. Ja. Det har ikke jeg gjort før med mat. De her nydelige ingrediensene legges lag på lag helt til gryta er full. Å, det var bra beregning. Ja. Vester du at det blir sånn? Ja. La vi bare stå i en 2,5 timer. Åh. Og da blir det bacalao. Mm. Det var noen utrolig hyggelige folk å spise bacalao med. Og på toppen av det hele fikk jeg en gave med meg på veien videre. Jeg synes du skal ta med denne kleppvesken her vi er, og så, så får du imponere vennene dine når du kommer tilbake igjen. Åh, vær så god. Herlig. Tusen hjertelig takk. Oi, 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 har du sett? Applaus må vi ha, ja. Applaus må vi ha. Ja, ja. Neste morgen, tilbake i Kristiansund, fikk jeg en ny melding fra gutta.
Truls, du tror jo på en gud, selv om du ikke har definert deg som kristen. Så derfor så har vi lyst til at du skal forsøke deg som prest under en gudstjeneste. For å se om det vekker noe i deg. Ja, og dessuten så tror jo vi det er veldig gøy å se deg i prestekjole. Ja, det er det. Men hallo, det er alvorlig det her, altså. Du må prøve så godt du kan. Men nå skal vi også til Lensvik kirke. Som ligger like utenfor Trondheim. Gudstjenesten der, den starter klokka 7. Så det blir egentlig bare å komme seg av gårde, det Truls. Lykke til! Lykke til! Lykke til. Åh. Prest i en gudstjeneste, hva er noe grei? Det kan ikke være det. Herregud. Ja, der sa jeg det. Herregud. Gudstjenesten skulle holde samme kveld, og for å rekke det kunne jeg ikke vente på hurtigruta, men måtte sette meg i bil med en gang og kjøre til Lensvik kirke, som ligger i Agdenes kommune. Det var en lang tur, så jeg fikk god tid til å grue meg til dette oppdraget. Det er jo galskap. Jeg må jo gjøre det ordentlig, ja. Jeg må jo gjøre det litt verdig. Det er jo det de forventer seg, de som går i gudstjeneste. For meg har det etter hvert blitt mindre skummelt å stå foran en forsamling, så lenge jeg kan tulle. Men å stå og skulle si noe som er viktig og seriøst, det er jeg virkelig ikke vant til. Se ned på gaten der. Hei, hei. Hei. Truls. Lars Birger. Hei, Lars Birger. Hjertelig velkommen hit. Takk for det. Han Lars Birger Odland er prest i Lensvik kirke. Og Lensvik er et lite tettsted ved Trondheimsfjorden i Agdenes kommune, som har 1719 innbyggere. Her har han Lars Birger vært prest i 12 år. Så her er kirka di, ja? Ja, dette er Lensvik kirke. 150 år gammel. Og du skal virkelig la meg prøve meg som prest her? Ja, det prøver vi. Ja. Det, du er en modig mann. Ja, du mener det. Uff, ja. Jeg blir jo spent når du sier det sånn. Men ja, sammen skal vi klare det. Ja. Vær så god, stig på. Takk, takk. Altså, tør du virkelig å slippe meg til her? På, ja. Altså, jeg må jo innrømme at jeg er nervøs. Altså, når man går inn i et sånt i kirke og det rommet, så... Altså, det er noe sånn... Man får respekt, da. Ja, det skal vi ha. Ja. Det er et hellig rom. Som betyr veldig mye for folk. Ja. Og her kommer de med livet sine, enten det er glede eller sorg. Ja. Så vi har veldig respekt for dette rommet, det er Guds hus. Og sånn ter vi oss også, ja, når vi er her. Du skal få på deg en kappe. Okay. En messekjorte. Ja vel. Så kanskje vi skal prøve den. Ja. Da ble du nesten prest. Da skal vi ta en stemmeprøve. For liksom vi må bli kjent med rommet og lyden. Og... Ja. Det må leveres med litt power, litt trøkk. Ja, og så sakte, tydelig. Når du La sier... oss prise Herren, vår Gud. Gud er vår far. Ja. Når vi er i en gudstjeneste, så stiger vi inn i noe som er større enn oss selv. Ja. Håper du opplevde det? Ja, det er ikke ofte det skjer. Jeg synes det var bra. Overraskende bra. Preken hans var jo veldig aktuell, for det handler jo om medmenneskelighet. Han klarte det veldig bra. Det var litt overraskende bra, faktisk. Nei, for han kjenner seg han i det, det han sier. Preken til Truls, jeg synes den var bra, for den hadde ikke så mye sånn bibelsk og sånn i seg. Det var litt mer sånn alminnelig, og det liksom, det gikk han til å forstå seg på, skulle jeg si. Så jeg synes det var kjempebra. Nå har jeg prøvd det også. Jeg må jo bare spørre, var det greit, eller? Ja. Det var det? Du var deg selv. Du var humoristen, Truls. Samtidig så gikk du inn i den der seriøse rollen som gudstjenesteleder. Og da var du deg selv. Ja. Snakker vi bestått? Ja. Det må jeg si. Da må jeg bare si tusen takk for fantastisk opplæring. Og det var mye av følelsesregistret mitt som ble satt i gang av denne utfordringen, men det var gøy. Det var godt å høre. Hjertelig takk. Holdt den lenge.
Jeg hadde fått beskjed om å holde meg i Trondheimsområdet inntil videre. Og jeg skjønte at noe var på gang. Men neste dag hadde jeg fått litt tid for meg selv. Og da ville jeg sjekke ut et tips jeg hadde fått om en som hadde blitt kåret til å ha Trøndelags rareste latter. Hei, Marius. Truls Svensen som ringer. Hei, du. Jeg bare lurte på, det er du som holder på bort på Storsand Camping. Stemmer. Er det mulig å komme bort om og bare hilse på hos dere? Ja, klar, kom igjen. Ja? Ja, men strålende. Da kommer jeg bort. Takk, vi ses. Hei, hei, hei. Er det sånn at jeg har googlet Marius? Jeg vet hvordan han ser ut. Men det jeg skal gjøre, jeg skal gå bort og fortelle en kjempedårlig vits til feil person. Skal jeg se om rett og slett det enkle trikset gjør at han flirer. Kanskje jeg får høre det med en gang. Hallais. Hallo, hallo. Har du hørt om de eplene som skulle inn i kjøleskapet? De kommer ikke inn. Vet du hvorfor? Nei. Stod en eplenektar i døra. Hyggelig, Truls. Marius. Okay. Og deilig å være latteren din. Hei, alle sammen. Hei. Hvem er det du har med deg her? Det er familie og gamle kollegaer. Ja. Venner. Men hvordan er det å få en pris for å ha den rareste latteren i Trøndelag? Nei, hva skal jeg si til det da? Tenker du, synes du det er ubehagelig? Nei, jeg fikk jo mye tilbakemeldinger på det da. Ja. Så... Skryt? Ja, egentlig stort sett. Ja. Det gikk jo på radioen, og det var en som måtte kjøre inn i busslommet og flir da. Når han hørte at jeg kom på radioen. Den latteren som han hadde, hvordan å være en del av vennegjengen og ha den med, har det vært bra? Pinlig? Nei, egentlig ikke. Bare stor glede. Ja. Ganske befriende, egentlig. Det er lett å bli kjent med ham, for å si det sånn. Ja, okay. Det er godt kontakt. Ja, og hvis du mestet ham, for eksempel, på byen, så finner du ham fort. Vi gjorde det forrige gang, og da gikk vi etter latteren. Ja. Og du, den er ekte og ærlig. Du drar ikke på. Nei, det er bare sånn. Ja. Spør mor mi. Samme latter. Det er fantastisk. Men kanskje de får mamma bort der også? Dere har ikke vurdert å... Altså, kan jeg få lov å komme og bo her i uka med dere? Å, ja, det er hjertelig velkommen. Du kan få bo på hytta nede på her, så kan du komme opp hit og sånt. Jeg vil bo med deg. Ja, ja. Det får du senere. Neste dag kom meldingen fra guttene som hadde ventet på. Hei, Truls. Du skal ikke videre med hurtigruta i dag heller. Vi har en ting vi vil du skal gjøre først. Du har jo sagt at du er veldig god til å spille løkkefotball. Ja, vi gjør det. Men du er veldig fotballinvisert, da. Det er du. Ja, men spesielt når, når laget ditt spiller dårlig, og du blir engasjert og du ser dem tape, så tror du alltid at du klarer å gjøre det bedre. Så derfor tenkte vi at i og med at du er i Trondheim, så skal du få bryne deg på et av Norges beste klubblag, nemlig Rosenborg. Spiller med Rosenborg? Ja, det kan jeg godt gjøre. Det er jo egentlig litt artig, men jeg har ikke gått rundt og sagt at jeg er god. Å bli invitert på prøvespill for Rosenborg føltes litt rart i og med at jeg er Tromsø-fan.
Men jeg følte meg uansett ikke brennsikker på å havne i førsteelveren denne dagen. Ja, god, god dag, Truls. Hyggelig. Velkommen til Rosenborg. Kom, kom inn, så får vi spise frokost sammen med guttene. Dere begynner med mat, ja. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Det passer bra. Det passer bra, ja. Kom inn. Og så, ikke overdriv, vær Truls, vær naturlig. Men jeg må bare si, altså, jeg vanligvis blir ikke jeg så nervøs. Men når jeg plutselig skal være litt sånn seriøs, så kan jeg bli litt nervøs. Når jeg ikke får dekt meg bak tullet. Du må være deg selv, men nå er vi her, og nå leder vi en gudstjeneste. Og så skal du holde en preken. Den, så det må jeg skrive? Ja, og det er en utfordring. Men når du har valgt å være med og lage en gudstjeneste, så må du gå inn i den. Vi tror det kan være fint å fortrylles og reflektere rundt sin egen tro. Ja, og egentlig er jo dette et tema som vi kompisene snakker alt for lite om. Så kanskje det kan være en inspirasjon. Prekenen skal ta utgangspunkt i dagens tekst fra Bibelen. Og det er presten selv, altså i dette tilfellet meg, som skriver den. Jeg hadde bare noen timer på meg til å skrive teksten, og det skulle jeg gjøre med rimelig høy puls, for jeg gruer meg plutselig veldig til denne gudstjenesten. Altså, jeg har jo fått mange utfordringer nå på denne turen, men dette tror jeg er den største. Altså. Det er ikke bare, må jeg si. Jeg må jo gjøre det her ordentlig. Og når jeg må gjøre det litt ordentlig, så blir jeg nervøs, må jeg innrømme. Jeg vet ikke helt hvordan det går. Det er masse folk. Men hvordan er det å få en pris for å ha den rareste latteren i Trøndelag? Der har vi da Truls Svendsen. Kom igjen, Truls. Det er ikke noe å hvile igjen. Du er på prøvespill. Jævlig mas på han der. Perri. Slutt å filme, Truls! Opp med det! Kom igjen, da! Truls! Den er ekstra puls. Jeg hadde jo håpet at det ikke skulle komme så mye folk. Men det gjorde det. Ah, tyst. Syng for Herren, pris hans navn, forkynn fra dag til dag hans frelse. Første del av gudstjenesten gikk bra, men likevel var prekenen det eneste jeg klarte å tenke på. Jeg tror det Truls kommer til å slite mest med, det er jo å holde den prekenen, ikke det? Jo, han er jo vant til å stå foran i forsamling, men det er ikke så ofte han skal være seriøs og snakke om noe som er viktig for ham. Å gjøre mot andre det du vil at de skal gjøre mot deg, det handler om neste kjærlighet. Å bry seg om andre. Ha tid til andre og være sammen i nuet. Ønsker du vennskap, så må du gi vennskap. Ønsker du fred, så må du bringe fred. Åpner du opp og strekker ut ei hand, så vil du også få ei hand. Man har jo gjerne et ønske om å bli bedre ting og bevege seg framover hele tiden. Men man bør passe på at det ikke går på bekostning av dem du er glad i og som er glad i deg. Mitt inntrykk er at de aller fleste er på leit bestandig i jakta etter et bedre liv. Når du er singel, så vil du ha kjæreste. Når man er sammen med noen, så vil man ha mer frihet. Det holder ikke av jobb enn jobb man trives i. Man er hele tiden på søken etter noe bedre.
Før så jobbet jeg i flyselskapet Bråtens. Og jeg hadde en alminnelig god lønn som jeg var fornøyd med. Og en jobb jeg trivdes godt i. Etter hvert så har jeg fått andre oppgaver, og lønnen min, den har blitt bedre de siste årene. Men en ting vet jeg, jeg hadde det akkurat like bra før. For noen år siden så opplevde jeg også at jobben min tok en ny og spennende retning. Og som førte meg dit jeg i dag, en jobb som jeg rett og slett elsker. Men så spennende var det at jeg glemte dem rundt meg, og jeg mistet min store kjærlighet. En person som støttet meg i alt jeg gjorde. For oppi det hele så glemte jeg to ting. Det ene var å fortelle hvor glad jeg var jo. Og ikke minst gi jo det alle mennesker trenger, nemlig å bli sett. Hun så meg, men jeg glemte å se henne. Så mitt budskap er, det er lov å ha ambisjoner. Det er lov å jakte på en bedre jobb. Det er lov å jakte på en hytte. Og det er lov å ønske seg et større hus. Men slapp av, folkens. Se rundt dere, hva dere har, og ikke minst hvem du har. Og sett pris på det. For hverken jobb, båt, hytte eller penger kan, når alt kommer til alt, måle seg med kjærligheten til dem du har rundt deg. Når jeg leste i starten i sted, så nevnte jeg innom den gyllene regel, og den vil jeg at alle skal tenke på og ha med seg. Alt dere vil at andre skal gjøre med dere, det skal også dere gjøre mot dem. Altså, den apekatten den slår inn hele tiden. Apekatten er ute til å ta snarveier. Ja. Gjør det enkle løsningen. Kjenner til. Altså, når du sitter hjemme etter jobb, altså, tenker du at nå skulle jeg gått en tur. Tenker menneskelig delen. Altså, apekatten, ja. Han tenker han skal... Nei. Det er et eller annet gøy på TV-en, sant? Hvordan er det nå? Nei. Det er en apekatt som sier jeg skal slutte. Jeg har det vondt i beina. Føler meg kvælt. Merker det at du er en hyggelig fyr, men jeg begynner å bli mer og mer forbannet på deg. Ryggen. Rett rundt her nå. Er det toppen? Ja, ja. Å, fy faen. Herlig. Og så synes du Truls klarte seg ganske bra. Altså, det er 500 høydemeter, 7 kilometer med stigning hele veien. Eller Truls, hva synes du det går selv? Det tok skikkelig på å komme seg helt opp, men det var en herlig følelse å stå på toppen og ha klart å gjennomføre turen. Jeg vet ikke helt hva guttene ville oppnå det her, men det var vel for å se meg skikkelig slite, for det vet jeg de elsker. Og to kler meg i noen sånn trang drakt. Så det er... Bak det her så er det jo kanskje et håp om å få meg i trening, men også en haug med ondskap. Jeg fikk beskjed av guttene om å komme inn til Molde for å ta hurtigruta videre til Kristiansund. Hurtigruta går fra Molde klokka 22:30 og ankommer Kristiansund klokka 01:30 på natta.
Frode, det er utrolig vakkert. Men jeg klarer bare ikke å få sove. Det var nydelig, altså. Ja. Takk skal du ha, men sov godt da, Truls. Ja, jeg må få meg litt, så. Det forstår jeg godt. Etter noen timers søvn på et hotell i Kristiansund fikk jeg et nytt oppdrag fra guttene. Jeg skulle kjøre 20 minutter sørover til en plass som heter Feskberga. Der skulle jeg møte noen som skulle vise meg hvordan man lager klippfisk. Han tror du ser veldig glad i mat, og en av de tingene som han liker veldig godt, det er bacalao. Ja, ja, vi har hatt sånn bacalao-lag på Skarven i Tromsø mange ganger. Og nå er det jo i Kristiansund, i klippfiskens hjemby. Og da må han jo sjekke ut hvordan man har laget klippfisk opp gjennom tidene. Altså, jeg elsker jo klippfisk. Jeg elsker bacalao. Så nå gleder jeg meg bare til å få lære hvordan man lager det. Og ikke minst nyte nydelig mat. Oi. Hei, hei! Så hyggelig, hei! Truls! Emil. Hei, Emil. Velkommen på Feskberga. Takk for det. Så fantastisk du var her, da. Han Emil har drevet med klippfisk her på Averøy siden han var liten gutt. For ca. 100 år siden var klippfisk den viktigste næringen i Kristiansund, og var med på å gjøre byen velstående. Denne plassen som heter Feskberga tar i dag imot turister om sommeren, og det er sønnen Hallgeir og kona Grete som holder drifta i gang. Så du skal altså lære meg å lage klippfisk på gamle måten? Ja, det skal jeg gjøre, ja. Hvor vi skal gjøre det da? Hvor vi begynner? Det viser seg at han Emil har satt hele familien i sving for å vise hvordan det så ut da man produserte klippfisk i gamle dager. Åja, her kommer han inn med fisk. Ja, der kommer han med fisk. Ja. Du har fått arga litt og stelt i stein, så vi skal få se hvordan det skjedde. Ja, ja, akkurat det er det som er viktig. Jeg kan ikke hoppe. Jeg må bare ta det etter for grunnen, vet du. Ja. Ja, det er sant. Det er viktig, det. Ja, hvordan skjedde det her da, Emil? Ja, det skjedde sånn at de store seilskutene, jakting, som vi kan lage, kom med fisk fra Finnmarsken og fra Lofoten. De ankret ut på der. Og så ble den haft disse små båter der. Og så levert inn. Rodd på landet her. Ja. Nei, nå må du... Å, ha det. Han rodde seg fast. Ha på vaddelandet når Roald går ut og hjelper nå. Det er ikke alltid slik lett å forstå den dialekten når det går fort. Nei, det er kanskje ikke det. Steinar, må gå et mer til den gangen. Nå kommer han. Full fes. Ja. Og så har du plassert sønnen der nede til å vaske. Ja. Ja. De som vasket fisk, det var flere damer her som var veldig rappe å vaske fisk. De vasket 1200 fisk hver dag. Oh, ja. Og de hadde 1 kron for hver 100 fisk de vasket. For hver 100. Altså 12 kroner, med andre ord? Ja, de kjente 12 kroner hver dag da, hvis de vasket, ja, 1200 fisk. For de begynte her når de var 7 år. Det var grensen. Ja. Men, jeg fikk noe til nød begynner å sakse, knaff 6 år i dag. Hold an litt, Rønn. Steiner, du må hive ut fisken som får bløtten, vet du. Han er for hard av fisken der. Du må hive den ut. Bløtten? Bløtten. De kommer ikke til å få fri for at de må vaske opp all fisken. Du er streng. Og så flir han. Han Roald er den andre sønnen til han Emil, og han har blitt satt til å vaske fisken. Ja. Er det godkjent? Ja, det